Disse forelesningene skal handle om lungefysiologi, men først må vi ha en repetisjon av luftveienes anatomi, en basal repetisjon. Luftveiene kan deles i øvre og nedre luftveier, og skillet går ved strupehodet. Vi skal ta for oss de nedre luftveiene. Luftveiene forgrenes nedover. Det er stadig vekk todelinger. Det betyr vi begynner med et luftrør, trakea, som så deler seg i to hovedbronker, som igjen deler seg i flere generasjoner. Så vi snakker faktisk om 23 generasjoner, og da er det klart at antall strukturer blir veldig høyt etter hvert. Vi kan merke oss noen karakteristika ved oppbyggingen av luftveiene. Disse grå feltene dere ser i de mer sentrale luftveiene, det representerer brusk. Disse bruskbitene, ringene, holder luftveiene utspilte og kan motstå ganske store omgivende trykk. I de mer perifert liggende luftveiene fra bronkiolenivå og utover mangler brusk for å holde lungene utspilte. Luftveiene utspilte. Og da er luftveiene avhengig av lungevevets iboende elastisitet for å holdes åpne. I bronkiolene er det en del glatt muskulatur som kan skape problemer ved ulike former for luftveisobstruksjon. Når vi kommer ned i de respiratoriske bronkiolene, så støter vi for første gang på alveoler, som er små blærer som på en måte vokser ut fra disse terminalt liggende luftveiene. De er veldig små i diameter, kanskje bare 2 til 0,2 til 0,3 mm store. De henger som små klaser på luftveiene fra de respiratoriske bronkiolene og utover. Så kommer vi over i alveoleganger og alveolesekker, og til slutt ender da luftveiene i alveoler. Og samlet antall av alveolene er ganske svimlende, ca. 300 millioner. Og det samlet flatearealet av innsiden av alveolene, det tilsvarer en vanlig 3-4 roms leilighet. Og det er her nede i alveolene at gassvekslingen finner sted. Vi ser på disse pilene helt til høyre i bildet, at det er en del transportetappe for lufta, og det er altså hele veien ned til der hvor gassvekslingen begynner å skje. Og dette rommet, det transportrommet, det sammenfaller med det anatomiske dørrommet. Nå er det også slik at alveolene kan i gitte tilfeller bli en del av dørrommet. Det skjer ved manglende sirkulasjon til disse lungeavsnittene, slik at det er mer riktig å snakke om det fysiologiske dørrommet, men det lar vi ligge denne omgang. Vi kommer nærmere inn på det i senere forelesninger. Når vi ser på den samlede diameteren av alle strukturene i luftveiene, så ser vi at den øker jo lenger ut i luftveiene kommer. I trakea, hovedluftrøret, så er diameteren på vanligvis på 18 mm, mens den øker noe vanvittig da, på alveolenivå, beregnet samlet diameter 39 000 meter. Og det betyr at ved vanlig pusting så er motstanden mot luftveistrøm størst i de sentrale luftdelene. Men jeg nevnte jo at bronkiolene, de har glatt muskulatur, og ved obstruktive tilstander så blir faktisk motstanden mot vanlig pusting størst på det nivået. Og det har jo sammenheng med at motstanden
ved laminær strømning riktignok, er omvendt proporsjonal med radien i fjerde potens. Det vil si at hvis diameter på noen strukturer halveres, så 16-dobles motstanden. Det kommer vi også nærmere inn på i senere forelesninger.